Hele familien på aketur. Mor, far, to barn, tre hunder og en oter. Etter å ha vært vertsfamilie for den foreldreløse oteren Sven I vinter, ønsket familien at han skal klare seg selv nå. Men Sven ikke helt klar. Han søv ut på natta, og vi ser den kanskje, så at vi ser den en halvtime til en time om dagen. Startet å fange fisk. Det jo positivt, det en stor seier for oss hvertfall. Det viser seg at at han kan klare seg selv når tida kommer. Jeg har kjent det I dag. Han en veldig trivelig å ha I huset. Han koser seg I elva oppe I hen. Fem ganger om dagen, tror jeg. Oppe I hen badekaret, hen, en oppe I hen. Så vi deler badekaret av Sven. Og de som har fulgt Svenntheotter på Instagram har sett at oteren elsker vann. Og han elsker mat. Ikke rart Sven liker seg hos familien Veie Rosvold. Jeg har jo vært dårlig, og så kom han inn på rommet mitt. Og så vekket han meg. Han kom under dyna mi. Bet meg I tå. Han biter noe hardt. Føler jeg understimulert I dag, eller? Hæ? Det kan hende at Sven blir mer enn våryr snart, for han har møtt en frøken oter. Da begynner de å leke. De ruller, de fer opp og kortet ned, de lukter. Man har lyst til å fordra fra henhuset, så får han lov til det. Han som han vil.